Gode landsmøte. Takk for kloke ord, Ola. To andre menn har også sagt noe viktig. Framtiden ligger i havet, sa Magnus Stangeland nylig. Vår tids viktigste saker er mat og miljø, og de henger nøye i sammen. Vi vet det flere og flere folk på jorda. Ifølge FN så må matproduksjonen øke med 60-70% fram til 2050. Vi har et ansvar for å utnytte våre ressurser både på jord og i fjord til å være mest mulig selvforsynt med mat og til å bidra at flere får det bedre i verden. Det er en usikker øvelse å stole på at butikkene vil forsyne oss med det vi trenger i en tid der klimaendringene vil ha større og større betydning for ulike lands evne til å produsere mat og store folkemengder kan komme på flukt. Men så må også selvsagt maten produseres på en mest mulig bærekraftig måte. Men, gode landsmøte, det er et men. Senterpartiet må i miljødebatten også våge å være tydelig på hva er et primærbehov, og hva er faktisk bare kjekt å ha. All aktivitet setter som kjent et fotavtrykk. Og den offentlige debatten, han er litt av ut av kurs, som også Ola var inne på, når kyrafis og dyrking til myr har vært i den senere tids fokus som miljøverstinger. Med en tall flyreise og konteinere fra de mange opppussingsprogrammene, de bare øker og går helt under radaren. Så tilbake til Magnus. Bare 2% av det vi eter kommer fra havet. Her har Norge et stort potensial. Norsk oppdrettsnæring er kåret til verdens mest bærekraftige matprodusent. Jeg er litt usikker på om sauene og kyrne som går og beiter under folkefondet er en del til den kåringen. Men poenget er likevel at den kunnskapen er underkommunisert og må være viktig å utforme framtidens matpolitikk. Det står for eksempel 773 000 tonn fisk i merene langs norskekysten. Det er matlager for et halvt år. Det er også en viktig del til vår matvareberedskap. Vi skal være garantisten for at det ikke skal innføres grunnrente på norsk mat fra havet. Vi skal ikke gjøre det som Solberg-regjeringen er best på. Legge enda flere statlige avgifter på næringslivet for å finansiere skattelette til de rikeste. Den førsteplassen kan avgiftsprinsesse Siv og regjeringen ha. Hvis en skal kunne stole på Høyre og et annet parti sitt nei til ekstra skatt, da er det opplagte svaret der som Marit peker på i går. De må stoppe utgreiningen. Vi skal se på hvordan lokalsamfunnet og næringen kan produsere mer mat og flere arbeidsplasser i Norge. Så skal jeg til slutt avslutte med en annen klok mann, Kofi Annan. Han sa om havbruk, fortsett med det, men gjør mer av det. Takk for meg.